Hei, hei alle Alliansen-venner. Nå er vi på vei ned til Arendal. Tre mann sitter i bilen. Som dere ser så er bilen full av greier. Her har vi dessverre oransje teppet vårt. Skal vi kalle folk inn på teppet? Vi skal lage en improvisert stand, en rullende stand nede på Arendalsuka. Det skal bli så mye moro. Sitter her i bilen. Det er Kjartan som kjører. Si hei til egne gode venner, Kjartan. Bare hei, hei. Si hei. Hei, takk for sist. Og Stig sitter i bilen. Hei. Så dette skal bli moro. Nå er vi klar for Arendalsuka. Men er Arendalsuka klar for oss? Nei. Du som er så glad i muslimer, Stig, du vet jo det ordtaket om at hvis ikke Mohammed kan komme til fjellet, så må fjellet komme til Mohammed. Ja, stemmer det. Synes du det er passende på en måte? Det passer bra her. Det er et godt ordtak i denne sammenhengen. Så det er ikke alt som er gærent med islam. De har noen ordtak som kan brukes. Neida, jeg kjenner mange muslimer som er ordet til mennesker her. Ja, nettopp. Det er et problem. Så det ser du. Vi er åpne og forståelsesfulle og inkluderende. Og nå er vi på vei til Arendalsuka. Dette skal bli gøy. Alle kjære venner som er i nærheten av Arendalsuka, kom innom oss, join oss, ta kontakt. Allerede i morgen tidlig, mandag morgen, så er vi på Arendalsuka. Og da vil vi ha med så mange som mulig, og så kjører vi litt sånn improvisert opplegg. Og da blir det så mye moro som vi lager selv, sånn som det alltid er med Arendalsuka og med Alliansen. Så ta kontakt med oss, og så blir det Norge først på Arendalsuka.